1940年、ヨーロッパの覇権を狙うナチスドイツの脅威はノルウェーに迫っていた。Alle Mann in Position! Alle Mann in Position! Ers Majestät, han bad mig meddela dem att främmande krigsskepp är på väg in i yttre delen av Oslofjorden. Heil Hitler! Heil Hitler! Herr Breuer. Alles, was wir im Gegenzug erwarten, ist, dass kein Widerstand geleistet wird. Vi har mistet kontroll over store deler av landet, og vi er under angrep. Folket har valgt jer, som sidder her. Ikke i en tid, hvor folket så stærkt har behov for nogen, som styrer. Heil Hitler, mein Führer! Vergessen Sie die Regierung, reden Sie mit dem König. Tyskerne har rett mål, og det er å ta kongen. Alt for kongen, deres majestæt. Nei, sier vi. Alt for Norge. De brød sin egen våpenvilje, og så vil du sende min far tilbake igjen rett i det løvens hule? Vi må få slutt på dette marerittet! Aber wenn Sie jetzt Nein sagen, werden Menschen sterben. So einfach ist das. Jeden Moment. Kazoku wo aishi. 国民を愛した国王が最後に下した歴史的決断とは。ヒトラーに屈しなかった国王。